Nå er det jo kriminalteknikere som vil jobbe på åstedet her i dag. Og så får man jo ta en vurdering på videre hvordan man skal gjøre med gata. En fasade på motsatt side som er litt sånn utrygg. Og den må i hvert fall verifiseres at det er trygt før man kan åpne gata.